Så sier han, nå sliter du alt. Gæren. Da skremmer det skikkelig. Nå er jeg gæren. Hvelva en Opel. Ja, vi har ikke gjort noen ting, skriv dette. Vi har ikke gjort noen ting. Hvis du bare lå bilen sånn. Ja. Bra, mann. Bra, mann. Skal jeg ha tilbake igjen? Nei, vi tar tilbake. Hvelven tilbake. Hvelva. Det klarer ikke. Fy faen, jeg pissa, ass. Gå og legg deg inne mens vi ruller. Jo, for da har du vært med bilen ditt. Legg deg inne mens vi ruller. Å, jævlig. Nei, men jeg må jo drikke det. Vi prøver litt. Han leker ikke. Nei, ditt dampelyd. Ok, nå er det tilbake. Jeg lover deg. Fy faen.